Saftig frokost, salami, smør og ost. Hæ? Se filmer. Kan ikke vente litt. God frokost her. Jeg har en ost og skinke på grøt med en iste. Kan jeg se? Kan du åpne? Det er for så faktisk ganske digget. Get some help. Ja, men min er bedre da. Easy. For en fantastisk utsikt. Sub to William. Da er vi endelig fremme hos tanta mi sin familie, eller tanta vår sin familie. Og ja, klokka er nå litt over to. Det tok oss skit lang tid. Det er over tre timer siden flyet vårt landet. Nei, det var fordi vi måtte vente på sånn der leiebil-ting. Det var drit irriterende, så vi bare, vi bare satt oss på Netflix da, så det gikk egentlig fint. Hilda slakte kona. Nei, jeg måtte sitte på gulvet på flyplassen og lade, og rumpa mi ble helt lam. Ok, ja, jeg gikk tom for batteri, ja, på biltur, men det gikk fint. Men i hvert fall, her kommer vi til å være i 6 dager. Skal vi? Ja. Tror du det er 5? Ja, uansett. 6 dager, tror vi. Så går det blitt dritbra. Ja, vi snakkes senere. Teffe mobilen. Vi er litt slitne, fordi vi nettopp har hatt en slåsskamp. Men jo, Markus her har dere sett i tidligere videoer, eller en tidligere video, og det var den der pepperkake-dei-challengen, hvor du vant 1000 kroner. Ja, så dere har sett Markus før, en del av dere. Den videoen har jeg sett sånn 60 000 ganger nå. Det er helt sykt. Drit populær. Og jeg skal være her i 6 dager i Spania, sammen med familien min, og sammen med din familie. Og vi har jo tenkt å finne på en god del da, mens vi er her. Og det vi har tenkt å gjøre nå om sånn 10 minutter. Hva er det vi skal gjøre nå om sånn 10 minutter, Markus? Ja, vi skal dra på Max Gym, og der typ trener vi og gjør hinderløyper og sånt. Ikke sant? Så det er hinderløyper og trening? Jeg har aldri vært der. Markus, du har vært der flere ganger. Ja, veldig mange ganger. Ja, du tar meg nok det, jeg tror. Kanskje. Kanskje vi får se. Du er mester, alt jeg vil si. Du har vært der tidligere, mens jeg har aldri vært der, så vi får se. Det kommer til å bli gøy. Jeg gleder meg. Gleder du deg til hinderløyper, Markus? Yes! Let's go! Er du klar til å trene, Markus? Ja! Å, fy søren, folkens. Vi er ferdige med treningen. Den varte i kanskje 1,5 time, jeg er ikke helt sikker. Jeg er dritsliten. Det er helt sykt. Jeg fikk dessverre ikke filmet en skit av treningen. Og grunnen til det er fordi vi var sånn 20-30 personer som løp
tok hinderløype, løp hinderløype hele tiden, så jeg fikk ikke filmet noen ting. Det var veldig forferdelig slitsomt, men også utrolig digg nå, nå som jeg ferdig. Så drit heftig. Virkelig, jeg kan prøve å vise dere litt av hinderløypa, men det ganske mørkt nå siden klokka 10 på halv 8 da. Men her, om dere ser, så er det, der er det vann under de klossene der. Det er en hinderløype, det er også hinderløyper. Nå er det drit mørkt fordi klokka er halv 8. Der, hvis dere klarer å se, så er det sånn tre hinderløyper der. Det er legit hinderløyper over hele området. Ja, det var drit heftig, virkelig. Nå er jeg sykt sliten. Vi kommer til å stikke tilbake til huset til tanta mi, og så får vi se hva vi gjør der. Nå klokka halv ni, jeg kommer til å ende vloggen her. På onsdag 19. februar så stikker jeg hjem til Norge. Jeg er der da i en dag, og på torsdag morgen så stikker jeg til California. Forhåpentligvis så kommer jeg til å vlogge litt når jeg er i California. Vi får se, jeg kommer ikke til å love noe, men jeg håper det. Håper du likte denne vloggen, det er sjeldent jeg lager vlogs, så jeg er nok ikke den proffeste, men jeg synes selv at den ble... Det ble ganske bra. Har du ikke gjort det, legg en like, husk å nevne kanalen, jeg er en trykk på bjella, kål og en artsloppen, så snakkes vi i neste video eller stream. Ha det bra!